Halv diamond, halv diamond. Ser du den der borte? Han gikk. Hvis han har bue, ser vi det. Han har sykt masse armer, altså. Ok, skift nå når du går. Gå venstre. Straffer han. Han på 13. Ja. La meg få kille. Nei! Nei! Protection 3. Hvorfor kill-stiler du meg? Jeg skal ha neste kill. Hvordan er du så lav? På 3! Vær så god. Kjartnes 3! På 3, kjartnes 3! Første reddit vin! Første reddit vin! Første reddit vin! Teammaten disconnectet her borte. Vi vet aldri hvor han disconnectet. 39 sekunder vi har vunnet. Kom igjen. Jeg skal sjekke hva bue som ligger her. Nei, det er en power 2. Jeg har ikke nok til å lage det power 3. Det er power 1. Jeg har power 3. Er det vel den droppet? Se her da, en svart saus, Kristian. Men ikke sharpness 3 har du. Jeg har sharpness 3. Oi, gi meg power 3 da. Bitch. Neida, jeg er bedre i melee da. Nei. Vel, da vil jeg ha power 2-en. Ja, ta da. To skin, 3. Good game.